Hei! Aller først vil jeg si gratulerer med plass i denne studien. Og jeg vil også gratulere med å ha tatt et valg om å bli kvitt tvangen. Felles for alle som får plass i denne studien er at de tidligere har forsøkt behandling, men enten ikke kommet i mål, eller opplevd tilbakefall etter endt behandling. Så det er akkurat denne gruppa som vi nå ønsker å hjelpe. Den konsentrerte behandlingen som alle får gjennom studien, har vist seg å hjelpe også for pasienter som har tidligere behandlingsforsøk bak seg. Som tidligere nevnt består behandlingen av tre elementer. Først kommer de 4 dager med konsentrert behandling, som har til hensikt å sikre endring. Deretter kommer 3 uker, der formålet er å sikre at denne endringen blir en naturlig del av hverdagslivet ditt. Det tredje elementet består i at deltakerne tilfeldig fordeles, slik at noen får et medikament som har til hensikt å stabilisere endringen ytterligere. I forhold til de 4 dagene med konsentrert behandling, så sier vi ofte at dette er individuell behandling gitt i et gruppeformat. Men hva mener vi egentlig med det? For at en behandling skal virke, så må den skreddersys og tilpasses den enkelte. Samtidig så er det sånn at all virksom behandling for tvangslidelse inneholder de samme elementene, uavhengig av hvilke tvangstanker og handlinger man har. Ved å delta i en gruppe, så får en mulighet til å få skreddersydd behandling, og samtidig muligheten til å se hvordan dette gjøres for andre som også er rammet av en alvorlig tvangslidelse. Og sammen ser dette ut til å være en veldig god kombinasjon. Mens den typiske tilnærmingen er å spre behandlingen over lengre tid, så gis det første elementet av behandlingen konsentrert i løpet av 4 påfølgende dager. Dette ser ut til å gi en betydelig gevinst, og endringen kommer raskt i gang. Vi skal bruke de 4 dagene maksimalt, og det er derfor viktig at utredningen også er grundig. Du må fylle ut alle skjemaer, og informasjonen vi får gjennom dette er avgjørende for å sikre at behandlingen tilpasses deg. Dette er et forskningsprosjekt, og skal vi kunne anbefale studiemedisinen til fremtidige pasienter, så må vi kunne dokumentere effekt. Så dine erfaringer er kjempeviktige, og sammen så skal vi sikre at de kommer også andre til nytte. For å sikre at vi får undersøkt nytteverdien av studien på en pålitelig måte, så er det satt sammen et svært dyktig team som har ansvar for denne delen av studien. I løpet av de 4 ukene før oppstart i behandling, så vil en bli kontaktet av en fra dette teamet. Dette for å sette opp en avtale for intervju-kartlegging som gjennomføres over telefon. Dette tar ca. 2 timer å gjennomføre. Tilsvarende 1 uke etter behandlingen og 3 måneder etter behandlingen, så gjennomføres det den type kartlegging og intervju over telefon. Og da tar det 20 minutter hver av de gangene. 1 år etter endt behandling så gjentar man samme kartlegging og intervju som man hadde før behandlingen. Og denne kartleggingen er det kjempeviktig at en deltar i. Som del av forberedelsen er det også viktig at du tenker gjennom og skriver ned oppgaver du tror vil være spesielt nyttig å gjennomføre som eksponering. Vi vil at du spesielt skal tenke gjennom hvilke oppgaver som kan bidra til størst endring. Dette er oppgaver som tvangen naturlig nok ikke ønsker at du skal gå løs på, men som like fullt kan være avgjørende for å sikre at du kan bli frisk. Gjennom behandlingen så har vi et klart felles mål, og det er at du skal bli kvitt tvangen. Og det kan vi kun nå hvis vi jobber godt sammen som et team. Så hva skjer i løpet av de 4 dagene? Jo, for det første så er det viktig at man setter av den tiden, setter av de 4 dagene, og at behandlingen står i fokus. Det gjelder også ettermiddag og kveld. I praksis så innebærer det at man ikke har andre avtaler eller forpliktelser, og det er helt avgjørende at man får med seg alle delene av behandlingen.
Den første dagen så gis det en detaljert beskrivelse av hva behandlingen består i, og det forklares hvorfor de ulike delene er avgjørende. Denne dagen så lages det også en detaljert og skreddersydd plan for hver enkelt av deltakerne, og denne består av oppgaver en forventer vil være spesielt nyttige. Dag to så går vi i gang med treningen, som hele tiden tilpasses det vi vurderer som mest nyttig for å få på plass endring. Hele dagen er satt da til eksponeringstrening, og siste kontakt med behandler er ofte i 9-tiden på kvelden. Om formiddagen den andre dagen så vil deltakeren ta den første av 2 tabletter som da inneholder enten det aktuelle medikamentet eller placebo. Hverken deltakeren eller behandleren vil vite hvem som får hva, og dette er avgjørende for å sikre en nøytral og kvalitetssikret undersøkelse. Neste dag er en videreføring av dag 2, og der en fortsetter å gjennomføre skreddersydd eksponering. Denne dagen så tas også den andre tabletten, som da inneholder enten det aktuelle medikamentet eller placebo. På ettermiddagen denne dagen så gis det også tilbud om en forelesning for familie eller andre som en ønsker å invitere. Og der gis det mer informasjon om lidelsen og om behandlingen. Mange opplever at dette kan være veldig gunstig, og at det sikrer at de rundt en vet mer om hva som er gunstig og hva som er mindre gunstig når det kommer til det å legge til rette for varig endring. Siste dagen så planlegges veien videre, og det er avgjørende at en etter de 4 dagene får anledning til å jobbe planlagt systematisk for å sikre at endringen blir en naturlig del av hverdagslivet. De første 3 ukene så følger vi godt med fra sidelinja ved at du følger en plan for daglig registrering og rapportering. Til slutt så vil jeg igjen si gratulerer med et kjempegodt valg, og så vil jeg ønske deg hjertelig velkommen til behandlingen.